Hermetiske blommer, det var vel søndagsdesserten framfor noe annet. Jeg heter Kari Støfringsdal og bor i Jølster, på en plass heter Støfringsdal. Der driver vi noe som heter Fjorda Mattune. Vi driver med kurs og opplæring i tradisjonsmat. I dag skal vi lære å konservere frukt og bær. Og når vi skal til å hermetisere eller sylte eller safte, så er det første bud. Det er til å ha rent utstyr. Rene glas, og at glasa er steriliserte. Det vil si at det er varmet opp, slik at eventuelt alt som er av bakterier og sånne ting blir drepet. Da kan en få ting til å stå seg. Så en starter med å gjøre rene glas og det en skal bruke. Og da bruker jeg krystallsoda å vaske i. Og grunnen er at det skummer ikke. Og så legger en det vi skal bruke opp i varmt sodavatten og leter det ligge litt. Og hvis det da skulle være noe sånn belegg eller noe som er på innsida av flaske og glass, så vil den løse seg opp. Og så vasker en det, og så skåler en det veldig godt i varmt vatten. Jeg synes at det enkleste det er å legge alle glasene når de er rene i en langpanne med enten papirhåndkle under eller kjøkkenhåndkle. Så setter en dette inn i en kald stekeovn. Og varmer opp dette her og leter det stå på 110-20 grader en 10 minutter. Og så kan en skru ned varmen. Da har en alle glas og flasker liggende klart inn i ovnen. Passe eller varme så kunne fylle det. Gummiringer til Norgesglass har en opp i en liten kasserolle, har på vatten, eventuelt de lar med andre lokk, og så koker en det opp, og så bare koker en det en liten stund, så er det rene og greie. I dag skal vi hermetisere plommer. Men prinsippet for hvordan en gjør det er akkurat det samme. Om en hermetiserer plommer, eller pære, eller eple, eller en lager syltetøy, så er det akkurat samme prinsipp for oppvarming, for fylling av glass og for å få det tette. Så dette her er én framgangsmåte for alt. Da starter en med å koke en sukkerlake. Og jeg synes det blir veldig gode plommer hvis en spanderer litt krydder oppi. Og da får en et litt spennende produkt som kan variere litt fra gang til gang. Så da koker jeg en sukkerlake sånn at sukkeret har kokt godt. Helt oppløst. Og så tar en rene plomme, selvsagt uten stilk. Og jeg hermetiserer med skale på. Den laken som blir på plommene blir mye finere farge på hvis jeg har skal på plommene. Så da har en bare plomme opp i den varme sukkerlaken. Og så let jeg da koke opp, og så bare stå og trekke. Og da skal bare ha trekker så lenge at de blir gjennom varme. Og det som er lettest å gjøre feil, det er at de koker det for lenge. Da vil de dette sammen, og så blir det bare greit opp på glaset. Så fyller en glas med plomme og lake. Pass på at det gjerne er litt krydder på hvert glas. Og fyller omtrent helt opp. Det må være bittelite grann luft igjen. Så bruker jeg litt askorbinsyre på toppen. Og da tar jeg bare en sånn liten tuppen på en teskje. Og grunnen til at jeg gjør det er at det ikke frukter skal bli brun. Så tørker jeg av kanten på glaset. Og da bruker jeg et håndklepapir med liten grann 20% eddik på. Og så tørker jeg over kanten på glaset. Da er jeg helt sikker på at kanten er helt ren. Sånn at det ikke da gjør at frukter ikke står seg. Og så legger en på glas med gummiring hvis det er Norgesglas, eller hvis det er sånn vanlig vri på glas, så er det bare å legge på låret og skru opp. Jeg kan gjerne servere det med vaniljeis, eller med fløyterand, men tradisjonelt så var det veldig ofte lettfisk og krem som var servert til hermetisering.